den virkelighetsbeskrivelsen. Og så var jo ordføreren i Søgne da, de gangene hun snakket, så snakket hun alltid for kommunesammenslåing. De sa ja. Men Søgne sa nei. Bøgda, bøler rundt på bøgda, flytter det fra bøgda, samme var hun. Jeg tror ikke det går med sånn Søgne-quiz sånn direkte, men det har jo... Hva heter det da? Kaiområdet... I Høllen. Ja, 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 der er det helt nydelig. Jeg gleder meg til å bli med og montere skilt igjen. Ja, ja, jeg tror faktisk jeg skal få det her til, da. Jeg er den fete kallen på TV. Har du noe CV? Ruller i PV. Er du fra Harstad eller fra Ørstad, så kan du ringe meg når du vil preke. På bøgda. Men til dere som er glad, Elvis, jeg mener at det egentlig er et kompliment, da, vil jeg mene. Det er jo Trygve Slagsvold Vedum, eller egentlig Trygve Magnus Slagsvold Vedum. Men så måtte jeg forkorte litt for å gjøre det litt enklere, for det har alltid vært litt ulike forkortinger. Så jeg sitter her på Stortinget for Senterpartiet, partileder. Veldig engasjert i diskusjonen om sentralisering og kommunesammenslåing. Og så er jeg småbarnsfar da. To små jenter og svigerfar fra Lista. Jeg var på en sånn kommunesammenslåingsdebatt, når var det? Det var det våren 2016, det var i Kristiansand. Og da var jo Søgne en av grunnene for at debatten ble lagt hit. Nettopp den der K5 og alle de store ordene rundt den fantastiske sammenslåingsprosessen som foregikk rundt Kristiansand, da, ifølge Jan Tore Sanner. Og derfor så var jo debatten lagt dit. Da. Kjenner du noe til saken i Søgne? Ja, det er jo det at man spurte folk hva han mente, da. Og folk sa nei. Og så fattet jeg jo kommunestyret et vedtak, der man heller ikke ønsket å bli sammenslått. Mm. Men så husker jeg at ordføreren var veldig aktiv for hun møtte jeg jo i debatt. Så jeg tror kanskje i det nasjonale politiske bildet så ble det litt borte at både folket og kommunestyreflertallet hadde sagt nei, fordi at Jan Tore Sanner hadde så enormt store ambisjoner sammen med ordføreren i Kristiansand. Og så var jo ordføreren i Søgne da, de gangene hun snakket, så snakket hun alltid for kommunesammenslåing, selv om flertallet i kommunestyret var mot. Men sånn er det. En ordfører er jo ikke direkte bundet av det, så de kan gjøre det, men derfor så ble det da, det at det var et flertall mot, tror jeg ble litt borte i det nasjonale ordskiftet. Man fikk inntrykk av at rundt Kristiansand så ville alle bli sammenslått, på grunn av at det var så klar linje mellom Sanner og Høyre og ordføreren i Kristiansand da. Men det var jo altså en realitet at i stortingsmeldingen som ble lavt, så sier de at en kommune kan ikke sperre for en sammenslåing. Når vi ser på vedtakene som ble gjort i Søgne, Sogndalen og Kristiansand, så var Kristiansand positiv. Søgne var nei, og Sogndalen hadde et vedtak som sier at de er positive til sammenslåing, men innenfor en viss dato, da må ting være i mål. Og det var det ikke. Ingenting var i mål til den datoen. Men, det som var så vanskelig for mange i den perioden var jo at Erna Solberg og Jan Tore Sanner hadde som strategi at man skulle si at dere har ikke noe annet valg. Mm. Det var sånn skjebnetro. Mm. Så det var liksom, hvis du ikke skjønner det, så er du i en måte helt gammeldags, eller ja. Hører til på 60-tallet. Jeg hørte jo veldig ofte at jeg måtte elske Elvis, for jeg drømte bare meg tilbake til 60-tallet. Ja. Men til dere som er glad i Elvis, jeg mener at det egentlig er et kompliment, da, men det var ikke ment som et kompliment. Det var ikke ment som et kompliment i det hele tatt. Men nå kommer jeg plutselig på, jeg er på lista, så der står Elvis ganske sterkt. Jeg vet ikke om det angrepet fungerte så bra, men det var jo om å gjøre å stemple alle som var mot at det var noe gammeldags, og det hører fortiden til. Og så var det da, så det var en ganske voldsom prosess da, som ble kjørt fra regjeringens side. Mm. Ja, det var veldig rart. Du kan si vi gikk jo gjennom flere kamper der folkeavstemninger, og veldig, jeg må si selv, var veldig spent. Hva er utfallet? Og så ble det, yes, da kan vi senke skuldrene. Og så kom kommunestyret vedtaket etterpå, og det bekreftet det.
Og så kommer det her, altså, når de skal stemme så i Stortinget, med én stemme overvekt, ja, så blir det tvangssammenslåing. Snakk om å gå i kjelleren. Ja, det skjønner jeg godt. Ja. Hadde det vært min hjemkommune Stange, så hadde jeg også vært sånn, nei, ikke gitt meg. Det var noe av det som jeg synes var litt sånn, nesten litt sånn lite redelig fra Jan Tore Sanner sin side, var når han reiste rundt, så lovde han gull og grønne skoger, alle sammenslåingsprosessene, at hvis dere slår det sammen, så dere får så mye penger, det skal bli så mye bedre. Men det der, og du ser jo det, mange av de sammenslåtte kommunene har fått mye trøbbel. Mm. For det er sånne sammenslåingsprosesser, det er dyre, det er vanskelig, det er ulike kulturer, og spesielt der det blir tvunget igjennom, så er det heller ikke noe lokal begeistering. Så jeg mener det er en veldig uklok måte å styre på, da. Mm. Sånn som Sanner og Høyre valgte å gjøre der, at man måtte tvinge gjennom viljen sin, fordi at det har gått så mye prestisje i en reform, og Søgne er jo et offer for den prestisjen som Høyre hadde i denne reformen. Jeg skal ikke sitte og bestemme det på et eller annet kontor her. Det må være i samspill med innbyggerne. Så det er et krav som kommer nedenifra, og da om det er Søgne eller om det er andre. Det blir sikkert ikke så mange, men hvis det blir der noen, så må man da justere loven sånn at det blir mulig. Og så må man også da selvfølgelig hjelpe til økonomisk, sånn at man kommer seg opp og stå. Og det var jo noe problemet sist med regjeringen, at de liksom bare kjørte ting igjennom uten at det var egentlig ordentlig utredet. Det var bare prestisje. Og så er regningen igjen til lokalsamfunnet, så det har vært en kostbar prosess for mange lokalsamfunn. Men vi, hvis det er kommuner som da ønsker å bryte ut, så må vi legge til opp en ryddig og ordentlig prosess som er ordentlig både for gamle Kristiansand kommune og for gjennomståtte Søgne, hvis det blir sånn. Da kan du ta og gi en sånn garanti for at ikke du bytter vekk den der Søgne-reverseringen i bytte mot noe annet i forhandlingene. Da. Det her er en kjempeviktig sak, rett og slett. Og så er det, jeg mener det er reelt sett viktig, nettopp fordi at den her tvangsbruken som regjeringen gjorde, det var jo en del sammenslåinger der jeg tror folk stemte ja fordi de trodde man ikke hadde noe valg. Ja. Altså i kommunestyr og sånn, at de faktisk sa ja, vi må bare gjøre det sånn det er. Og da kan man få kommunen, da kan regjeringen skive det litt foran seg, og kommunestyret stemte ja, folk sa ja, det er lokalt. Men her var det jo ikke det heller, her var det man overså folkeavstemningen og overhørt hva kommunestyret ville, og til slutt så bare overkjørte den alle. Jeg mener grunnoppgaven til oss med folkvalgte, da, det er jo også lytte til folk, og her valgte man akkurat det motsatte. Så er det jo ikke sånn at store enheter alltid er mer effektivt heller, altså Søgne med en rundt 11 000 innbyggere i norsk sammenheng. Er ikke det noen liten kommune? Det er en helt vanlig kommunestørrelse. Så er jo Søgne også på den måten. Det er jo ikke et veldig stort areal heller i sammenheng med mange andre kommuner. Derfor er det en ganske effektiv kommune å kunne drive. Og det vil mange små næringsdrivende i Søgne for eksempel merke. At før så var det kjenner kan være til en eller annen saksbehandler som man måtte ha diskutert med, men det er mer byråkratisk, ofte det blir større systemer. Og det er selvfølgelig mye vanskeligere også, for den som jobber på rådhuset i Kristiansand, for at man skal kjenne, det er mye sånn taus kunnskap, du kjenner lokale forhold. Ja, yes, ja. Helt riktig. Ja. Veldig viktig. Hvis Søgne folk stemmer på Senterpartiet, så kan vi være trygge på støtte fra dere. Det kan være helt trygg på. Flott. For dette her er en sånn hjertesak for meg. Takk. Det å ha tjenester nær folk, det å lytte på de som faktisk bor i en kommune, ikke tro at man vet så mye bedre om man sitter på Storting eller man sitter i et regjeringskontor. Så jeg gleder meg eventuelt å bli med og montere skilt igjen. Jeg skal invitere deg ned på og klaske det på veggen. Ja, det er bra det. Det er en sånn forening som kalles Lokalsamfunnsforeninga, som vi har mye og tett kontakt med. Og der er jo Søgne en av de eksemplene som blir løftet mye fram, nettopp fordi at man har det aktive miljøet som dere har, at det var en tvangssammenslåing. Så det jobbes veldig aktivt med det i partiet og i lokalsamfunnsforeningen, også hvordan man skal kunne gjennomføre dette her etter et valg. Og da er det jo noen kommuner som skiller seg mer ut, det er sånn som dere. Det er mye diskusjoner med kommunen som heter Kinn, som ligger i Sogn og Fjordane, som har vært veldig, veldig rar. Og noen andre eksempler. Mm. Og så har du miljøet i Troms og Finnmark, sammenslåingen der, og Viken, det er kanskje de områdene der det er mest debatt. Jeg skal være så ærlig, jeg kjenner at nå senker skuldrene seg litt, for nå har vi et håp. Og derfor så er det veldig viktig for oss dette vi gjør nå, og derfor satte vi så ufattelig pris på at vi ikke kunne få dette til. Ja, men så bra. Jeg har tro på at vi skal få det til, da. Ha det!
Takk for denne gang. Takk for det. Vi kjører pent. Jeg sier vi snakker. Ja, det gjør vi. Ja. Mens jeg tar selfie, ja. Sånn for jeg har gjort alt optimalt. Har du hatt stiv øye, da? Nei. Hva holder bare sånn? Jeg tykker det var eksponeringen. Ja, den er fin. Kan vi gjøre sånn? Da har vi dobbelt selfie. Får vi med?